Jeg hadde med Celine Dion og hennes nye single, og ikke minst også video her, Love Can Move Mountains. Jeg nevnte så vidt at i dette programmet så har vi da dessverre ikke med oss noen gjester. Det var ingen som hadde tid denne uka, men jeg skal love at vi skal ta og hykke tag i både den ene og den andre fremover i tida. Neste uke så kan jeg røpe likevel litt av det som skal skje der. For det at du som gjerne sitter hjemme nå og ikke helt vet hvordan det ser ut i et lydstudio, der det blir spilt inn musikk da, til artister og forskjellig, så kommer vi til å legge turen ned i et studio her i Stavanger som heter Vest Audio. Det er gjerne ikke akkurat veldig kjent for deg, men for musikere i distriktet så kan jeg love deg at det er et godt og flittig brukt studio. Der har blant annet Sigurd Dagsland lagt og spilt inn musikk, og September One har jo vært der, og mange, mange andre. Så du har noe å se frem til, i alle fall til neste uke, om å si det sånn. Du får se altså hvordan det fungerer i et profesjonelt lydstudio. Men her og nå så skal vi videre med mer musikk. En gruppe som faktisk ga ut en CD i 91, og det har altså tatt 2 år før disse har slått igjennom på både her i Europa og i statene. Toad the Wet Sprocket heter denne gruppa. Et ganske spesielt navn, men musikken tror jeg vil falle i smak. Her har vi deres låt, All I Want. Vær så god. Der hadde vi Toad the Wet Sprocket, merk deg gjerne det navnet, og de slått All I Want. Og da skal vi ta en titt på konserter, forskjellige saker og ting som skjer i distriktet på, og selvfølgelig forskjellige steder. Jeg håper du vil finne noe av interesse som kommer her. Konserter er der litt akkurat og fra hver smak også fremover, men vi tar en ny oppdatering også den neste uka. Vi skal videre med mer musikk, og denne gang over til en dama som heter Sophie B. Hawkins, en ny single også for henne, I Want You. Der hadde vi nok mer musikk, ja, og denne gangen var det fra Sophie B. Hawkins, I Want You. Da er det jo på tide med en konkurranse, og de som sitter spent kanskje og har sendt inn et kort eller brev til oss, så må vi først og fremst få lov å takke for all den gode responsen vi har fått. Det er hyggelig å se at dere har sett pris på disse programmene. Og det er jo sånn som vi har vært inne på tidligere programmer da, at vi tar alle kortene som kommer inn i løpet av ukene, og hiver de i en haug, og så velger vi ut heller en av disse i stedet for å trekke fra gang til gang. Men det gjelder jo om å være heldig, og det må jeg få lov å si at Anne Lindland fra Hafrsfjord har vært, for hun vil få tilsendt en signert CD av Trey Lawrence. Han som koret da med Mariah Carey, og det var jo Mariah Carey som var svaret på forrige ukes konkurranse. Så jeg håper her, Anne, at du vil sette pris på den. Jeg kan si at han ble flittig spilt hos oss til daglig, men det blir nok sikkert hjemme hos deg også da. Så er det over til denne ukes såkalte konkurranse. Vi har egentlig ikke så veldig mye spørsmål om det, for det er så mye lett, vet du, men vi får prøve uansett. Jeg vil stille et spørsmål, og hvis du har fulgt med på radioen i det siste, så burde du gjerne videre svare på dette. Det du kan vinne, det er soundtracket til The Bodyguard med Kevin Costner og Whitney Houston. Og Whitney Houston, hun har låget på topp nå med I Will Always Love You i lang, lang tid. Men denne låten ble skrevet av en av dama for 19 år tilbake. Og det er en dama som burde være kjent for de fleste. Hvis du ikke kommer på det i farten, så spør gjerne noen familiemedlemmer eller noen andre om de vet hvem som har skrevet sangen I Will Always Love You. Hvis det er et vanskelig spørsmål, så kan du gjerne ta kontakt med lokale plateforretninger. De burde jo også gjerne videre. Så skal vi komme tilbake da til i neste uke hvem som vinner denne CD-en, som det er mye bra musikk på. Blant annet, altså Whitney Houston har jo en del sanger her. Kenny G med sin alto sax og klarinett. Det er musikk fra Joe Cocker, og ja, vi har Lisa Stansfield og Aaron Neville blant de som er med på denne CD-en. Og nå går jo filmen også for fulle hus her i Stavanger blant annet. Men du får ta og sende inn et svar til oss. Adressen den kommer opp på skjermen i dette øyeblikk. Og skriv inn til oss. Skriv gjerne med det samme noen få linjer om gjerne hva du ønsker. Og se av videoer og slike ting i nettopp frie fall. Da er vi kommet til å veis ende i denne omgang. Vi skal avslutte med en video fra en gruppe som har også et lite spesielt navn. Dødde kaller de seg. Her har vi deres foreløpig siste sag. Dags avlast. Vi ses neste uke. Ah, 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 ah.
5 kilometer på 1 liter. 1 kilowatt på 1 døgn. 12 cylindre. Gram har 1 kompressor. 112 liter. Gram har 379 liter. Verdens flotteste dør. Verdens romsligste dør. Selv de beste kommer til kort mot gram.